Frue kirke er en kirke som har lang historie. En historie som er veldig tett knyttet til byens historie og med det industrieventyret som var her i Porsgrunn. De fleste kjenner til Porsgrunn porselensfabrikk, og en del av porselensmalerne og dreierne kom fra katolske land og områder. Og det var behov for en egen menighet her i byen. Så denne kirken ble bygget på slutten av 1800-tallet, tegnet av en lokal Porsgrunnsarkitekt. Og vi er veldig heldige, fordi at det meste av inventaret er originalt, og det er intakt. Og det er for byen og for kirken i Norge en perle, virkelig. En nydelig kirke. Kanskje den fineste. Det som kanskje mange legger merke til, det er for eksempel kirkebenkene. Og en del av utsmykningen rundt alteret. Og kirken ble jo bygget og tegnet i en tid hvor nasjonalromantikken var på sitt høyeste. Og det bærer jo også selvfølgelig utsmykningen preg av. Menigheten her har et stort mangfold av forskjellige nasjoner og kulturer. Og det er med på å forme menigheten og fellesskapet her, virkelig. Vi er godt over 90 forskjellige nasjoner representert, vi begynner nærmest 100. Og fordi vi ikke er så veldig stor menighet, men en av de mindre menighetene i bispedømmet, så gjør jo det at ingen av gruppene er veldig isolert, eller har sitt eget opplegg så ofte. Så når vi har messer, når vi har tilstellinger, så deltar alle gruppene. Så vi er en veldig sammensveiset gjeng, eller fellesskap. Og det er en veldig flott ting. Virkelig, ja, sånn som et katolsk fellesskap skal være, med stort mangfold og stor åpenhet. Ja, det er jo en flott menighet å komme og besøke, og spesielt kirken er jo fantastisk. Virkelig fantastisk. Så hvis det er noen som ønsker å komme hit, så er det bare å ta kontakt, for hvis dere ønsker en omvisning eller noe sånt, så får vi til det. Og det er vel verdt å ta en tur.